Tenk at du skal skape så mye plass som mulig for dem. Kjempevesentlig at du beholder blikket på kassa. Ja. Ja, fint forsvar. Ja, bra. Igjen, nå har øvelsen gått litt. Hvor mange ganger har vi klart å løpe av den, tenker vi? Toren som kommer fram. Du løper ikke av? Nei, hvorfor det? Ja, glemte det. Ja, det er greit det. Ikke sant? Dere må passe på i midten at dere gir god tid, sånn at jeg kommer her og får dratt av. Så når vi legger på etterpå, ikke sant, så er jo poenget nå, når jeg løpte av den toeren, så er det to treere her. Så er målet mitt nå, hvis ingen kommer, nei, da kan jeg skyte. Kommer den treeren, så er det muligheter videre. Ikke sant? Da har vi skapt isolasjon en mot en, eller overtall. Så det er viktig at dere får dratt av den ordentlig, og at dere ikke kommer for langt over hit. Par runder. Det er fint spill. Bare pass på at du gjør en litt bedre tid til å komme, sånn at du har den valget også. For nå har du bare den, når han ikke er i posisjon. Fin passning! Bra. Det er rett. Vi kan bytte litt til forsvar, hvis det er en linje til. En ny forsvar og en linjespiller. Ja. Hele veien her så er det timingspørsmål også, og det er sykt viktig å ha spillere inn i midten, kanskje spesielt, som er gode til å se når skal jeg spille den, og hvor lenge skal jeg holde igjen. Og ikke minst er gode til å bruke liten plass. Stine Bredal Oftedal er jo en av de beste i verden på akkurat det her. Og hun er veldig god til å sette sine medspillere i gode situasjoner, og er ekstremt god på timing, og ligger nærme nok, og temposkifter er jo hennes spisskompetanse. Så vi kikker jo veldig, veldig mye på dere gutta for å lære, så jeg tenker at hvis dere har lyst til å se på en som er god til akkurat dette, dere som ligger i midten for eksempel, så kikk på Stine. Yes, legger på et valg til. Så hvis han kommer fram, så har du også mulighet til innspill. Ok, så skudd, innspill, videre spill. Og så midten bare fortsetter som før. Og så er det to mot en. Ok, så eneste vi har lagt på nå er at man også har mulighet til innspill. Der. Hit. Herlig skudd. Fint. Ja. Ta enda et steg nærmere, sant? Du spiller den fra deg for tidlig. Inn i rommet, og så slipper du. Strålende. Fint, ut igjen. Ser du egen skuddmulighet? Ser du på mål? Ser du på mål selv, på første?
Ja. Ja. Bra. Fint. Husk at midten, selv om de ikke kan gå ennå, at dere er rettet på mål. Dere ser det som en mulighet først. Bra. Fint. God avløp. En fin avløp. Jeg tror på det. Bra. Pass på nå, litt etter hvert som vi får flere og flere valg, altså, eller hvis vi klarer etter hvert nå når vi bygger ut, å komme i posisjon hvor vi kjenner at vi har 2 til 3, kanskje 4 valg, sant? Så blir jo neste oppgave det å velge det som størst sjanse for å lykkes med. Sant? For nå er det sånn, nå ser vi at vi har en liten mulighet å skyte, og så tar vi bare det skuddet. Hvis vi hadde sendt en passning videre, så er det kanskje en enda bedre mulighet. Så når vi har flere valg, så er det om å gjøre å velge riktig flest mulig ganger. Fint. På mål. Herlig. Bra. Enda mer på mål. Når du slipper nå, så blir du det her. Ja. Nei, skudd eller innspill. Bra. Vi kan bytte linje og eventuelt forsvar. Så kan vi få en forsvarsspiller til. Jeg lov å gå og fylle på. Du får lov å gå og fylle på. Legger på midten litt. Igjen, samme øvelse. Men nå kan midten, når du får passningen her, kan også søke innspill. Ikke skudd, kun innspill. Og så kommer rundt, så er det igjen skudd innspill. Kommer over hit, så kan du også søke innspill. Eller 2 mot 1. Ok? Så du kan søke innspill både på den første eller på den doble. Ja, hvis du skal søke innspillet på...